Her skal jeg vise hvordan en god elevtekst, en naturfagrapport, kan brukes som eksempeltekst for å synliggjøre den naturfaglige skrivemåten for elevene. Starte med overskrifter, der hvor vi ser at eleven benytter seg av fagbegrepet disseksjon, som faktisk er nominalisering av verbet å dissekere. Sånne nominaliseringer er helt typisk for den naturfaglige skrivemåten, men det er også vanlig oppbygging av fagbegrepet andre fag. Det som er hensikten med sånne nominaliseringer er at de bidrar til å få sagt mye med få ord på en veldig presis måte. Ser også her hvordan han bruker fagbegrepet disseksjon i hensikten her. Det å få sagt mye med få ord på en fortettet måte, veldig presis måte, er helt typisk for særlig realfaglige tekster. Det er et krav til utvetydig kommunikasjon i realfaglige tekster. En annen ting som er øyenfallende i denne rapporten, her, og som er viktig å trekke fram for elevene, det er hvordan elevene her har bygd opp en multimodal tekst der den gjør bruk av flere meningsbærende ressurser. I tillegg til verbalspråket så benytter eleven bilder som hun har tatt selv underveis i forsøket, og de bildene her, de tilfører noe mer til rapporten enn bare verbalteksten alene greier. Egentlig kan en si at verbalteksten og bildet har en utvidende funksjon på hverandre. Teksten her tilfører bildet her noe annet, og bildet her det tilfører den verbalteksten her noe som ikke bare verbalteksten alene kan greie. Hvis du ser her på den korte instruksjonen her på framgangsmåten, at her deles øyen fremre og bakre del, så er det en ganske fattig beskrivelse uten det bildet her, men med det bildet ved siden av, så framstår det veldig tydelig for leseren hvordan det øyet må deles i to. Se også på bildet over her, hvordan eleven henter inn enda en meningsbærende ressurs, nemlig symboler som piler for å høyne presisjonsnivået i teksten. Han peker ut konkret hvor i bildet han vil at leseren skal se, og det her gjør at teksten blir veldig informasjonstett og presis. Akkurat som naturfaglige tekster er, og akkurat sånn som vi ønsker at elevene skal lære seg å skrive naturfaglige tekster. Flere eksempler på at denne eleven har tilegnet seg den naturfaglige skrivemåten ser vi i framgangsmåtebeskrivelsen her. Der hvor eleven helt konsekvent skriver i passiv form. Akkurat som reelle naturfagrapporter eller eksperimentrapporter skrives. Jeg og vi er fjernet fra setningene. Teksten blir upersonlig eller uavhengig av hvem som har skrevet det. Den er etterprøvbar og gyldig uavhengig av hvem som har skrevet det. Det her å få elevene til å skrive i passiv form er ganske vanskelig, fordi at når de skal referere til noe de har gjennomført, så er det så lett å gjøre det ut fra at jeg eller vi gjorde at vi gjorde sånn og sånn. Men, og nettopp det å skrive ut fra at jeg, det er jo noe vi gjør i starten når vi lærer elevene å lage sine første rapporter. Da sier vi jo gjerne, skriv hva du lærte ut av forsøket, skriv hva du gjorde, skriv hva vi skulle lære av forsøket, og så videre. Men oppover i skoleløpet så trenger elevene å tilegne seg en gradvis høyere kompetanse på skriving i naturfag, og da er det å skrive i passiv form en relevant kompetanse elevene skal få. For at elevene skal forstå hva det handler om å skrive i passiv form, så må man bruke nettopp sånne gode eksempeltekster som synliggjør hva passiv form handler om i praksis. Vi ser også at denne eleven er god på å understøtte og argumentere for funn og påstander. Naturfaget er en evidensbasert vitenskap der påstander støttes av bevis og funn. Konkret i denne teksten så ser vi at eleven påstår at et kalvøye er, og et menneskeøye ikke er så forskjellig. Ja vel, det er jo en påstand. Den påstanden underbygger en veldig godt ved å knytte funn han har gjort underveis i forsøket til teori han har om menneskeøyet. Dette knyttes godt sammen, sånn at teori og praksis flettes godt sammen i denne rapporten. Så legg også merke til at kilder er oppgitt i slutten av rapporten.
Sånn kan en god elevtekst brukes aktivt for å synliggjøre for elevene hva en naturfaglig skrivemåte handler om. Gode elevtekster som eksempeltekster, det er relevant for elevene å strekke seg etter, og elevtekstene ligger nært opp til de eksperimentene og den type fagtekster vi forventer at elevene skal kunne skrive, og derfor er de godt egnet som modelltekster.